Jeg synes jo også at det veldig fint å ha holdt av tid til å sitte sammen I flere timer sånn. Vi jo firebarnsforeldre, så det jo ikke hver dag vi holder på sånn som det her. Så det en fantastisk mulighet til å bare sitte sammen og ta imot masse bra informasjon og ja, gjøre noe med det når vi kommer hjem, forhåpentligvis. Det har vært fantastisk å se dere, og se virkelig drømmen blitt realitet. Dette starten. Jeg helt overveldet. En drøm jeg hadde for et år siden nå blitt virkelig, med å se at folk kommer på årets viktigste date for å investere I parforholdet mens man har det bra. Og det har vært morsomt å se hvordan gjennom kvelden har folk blitt mer og mer varme I trøya, holdt hender, flyttet seg på samme side av bordet, gitt en tilbakemelding som helt fantastisk. Så dette bare å fortsette med.